Høyreekstreme grupper planlegger å møte opp bevæpnet ved amerikanske valglokaler på valgdagen. Stuart Rhodes, lederen av en høyreekstrem gruppe kalt Oath Keepers, sa til Los Angeles Times lørdag at hans medlemmer vil være ute på valgdagen for å beskytte folk som stemmer. Han sier at hans medlemmer vil ha skjulte våpen på seg. En QAnon-tilknyttet gruppe har også meldt om tungt bevæpnede Make America Great Again-patrioter, som også forbereder seg til valgdagen. Loven varierer fra stat til stat om man kan bringe våpen til et valgsted, men med svært lange køer som vi nå ser i forbindelse med forhåndsstemningen, så er det en ganske vanskelig jobb politiet har foran seg. Samtidig, det å trekke våpen i et valglokale kan tolkes som det amerikanerne kaller for voter intimidation, altså det å skremme eller true noen i en valgsetting, og det er ulovlig. Rhodes sier at han håper politiet gjør jobben sin på valgdagen. Han sier hvis politiet gjør jobben sin, vil vi ikke gjøre noe. Hvis de ikke gjør det, vil vi gripe inn. Los Angeles Times har snakket med flere forskere som frykter at høyreekstremister vil skape kaos og frykt på valgdagen 3. november.